Returkartonglotteriet presenterer... Når du har melket den siste skvetten av kartongen du kjøpte i 2013, skriv ditt eget navn og nummer på den og lever den der den skal, så kan du vinne 10.000 kroner som du kan bruke på noe knall. Oppsummert, sånn at vanlige folk forstår, send inn kartongen, eller så kommer jeg hjem til deg, og så svir jeg både oppe og nedehår. Jeg la til den siste der, for ofte så trenger folk litt pisk også.